sant? Folk bare sier DNA, så de legger de som flate. Sant? Det er beviset for at det er riktig. Ja, dette er et stygt eksempel. Det har jeg stilt et stort spørsmål med. Så mange private laboratorier som tjener så oppdragsrevet. Problemet er at så mange mennesker sier DNA som lever i verden. Ja, ja. Hvor mange beviselig uskyldige er det de har drept i staten? Det er jo ganske mange som har sluppet ut etter enormt mange år på venteliste. Og så finner de ut at de var visst uskyldige likevel. Men de har en god del som har blitt henrettet også, altså, så de har ikke bare funnet at de var uskyldige. Det er for to saker som er enormt medlem at de er uskyldige med dødsmål. Det er bare en klar som er død på drept på kona sin og lappen sin. 3 av retten av min naboen har arrestert for voldtatt og drept 2 prostituerte og han innrømmer og har også drept kona og lappen til han som ble henrettet. Og kan bevisene også bli forskjellige ting. Ja, og så et års tid etterpå så blir en fra henrettet av unna en mann og voldtatt og resten gjorde kjæresten. Ja. Og den saken var sånn veldig rar, og det var mye tydeligere av noen skyldig. Men de henrettet han uansett. Og etter at han ble henrettet, så var det et par måneder før de hadde en sånn rette å se, men ingen flere henrettelser. Og så et par år før de sluttet på det. Men det rare er at han som kom rett av typen av voldtatt, hans var altså ble henrettet av ham. Ja. Det viste seg etterpå at det var noe forskjellig. Men den første her, han som ble henrettet for det denne serien var, han var helt uskyldig. Ja. I USA så vet jeg ikke hvor hvis det skjer i USA, så tenker du hvis noen er glad med det. Ja, men det er en god del kjente tilfeller.